Og så var det da Marilyn Monroe, og dette tilbakeviste rykte om at hun skal ha blitt født med en deformitet. Og vi kan si at begge lag var inne på det. De var jo inne på riktig kroppsdel. Ja. Ja. Anna og Marte foreslo klumpfot. Desta og Espen foreslo at hun manglet noen tær. Mm-hmm. Hva det riktige svaret? At hun var født med 6 tær på bein. Altså en ekstra tå. Ikke at hun manglet en tå. Hvor mange tær du født med? Jeg født med 10 tær, men jeg født med 3 peniser. Men det ser du ikke. Nei, man merker det. Arvene. De grodd sammen til en. God jul, alle sammen.